for folkehøyskolen. Så ja, fullt opp stille opp med to lag, så det blir veldig bra. Amalie skal i kampen, og ja, hvordan har det gått så langt? Jeg har ikke fått med når Amalie jublet, for det er ganske artig. Og når hun blir glad, så er det for meg. Ja, nå skal vi kjøpe på neste lag inn. Vi er på. Vi er på. Det er 1-1 i sett på begge kampene. 1-0 til Sagavold på kamp 1, og så aner ikke på det andre. Vi skal ikke se stillingen. Men det kan lov godt, og det kan lov dårlig. Og vi er offisielt bid fotballmamma slash volleyballmamma. Ja, yes. Gullhønsa. Ok, Malin, nå er vi kommentators. Andrine Sørre. Mottak fra hun, han, over. Oi, oi, oi. Mottak Trygve. Amund legger opp. Trygve hamrer hjemme! Joho! Barneskiren. Barneskiren. Kong Carl Gustav, can you hear me? Trygve tar imot. Amund legg. Simon smash. Brukker hjemme! For et lag. For, ok, nå. Skal vi se hvor Marte er hen under denne turneringen? Er hun på jobb? Hun er på jobb. Marte er der, står og prater med venner og slikt. Bryr seg ikke om volleyball i det hele og store. Overlatt ansvaret til oss. Skal vi leke, Marte? Ja, takk, takk. We really do. Da står jeg her med Marie Hanken, som akkurat er i semifinalen. Har du noen ord om kampen som dere nettopp spilte? Ja, det var en dårlig første omgang, vil jeg si. Så hever vi oss veldig mye i andre sett og tredje sett. Og vil jeg si, det var total overkjøring bortimot. Men det var mange svakheter. Ja, men du var rett og slett for god. Ja, jeg var for god. Trygve. Ja, det er mitt referat. Takk. Hva har du å si om kampen dere har spillet? Har du noen tanker? Har du noen tanker om kampen i neste? Har du noen ord, Erlend? Har du noen tanker om neste kamp? Jeg tenker at det må bli seier. Det må bli seier for at det skal gå til finalen. Du som er formann i Hurdal Verk Heia-klubb. Ja, det er han. Ja. Det visste jeg ikke. Kan du love oss trøkk og god stemning fra publikum? Jeg lover at Elisabeth skal trøkke til med neste gang. Det kan ikke du love, men... Jeg sa takk! Og vi er klar for semifinale. Hæ? Nei, vi er nok semifinale. Hvor mye går det da? Det er finalen nå. Nei, det er semifinalen. Akkurat det altså. Ja! Velkommen til publikum. Spons. Jeg blir sponset. Ja. Det var veldig sykt bra, så det blir spennende. De er veldig gode. Ja, de er veldig gode her. Kristiansand vant. Vi kom i hvert fall helt til finalen, så jeg vil si at vi er veldig fornøyde. Som publikum så var det veldig spennende, og
Det går fint for min del. Min veldig, veldig stolt over at vi kom så langt og ja, burde alle best. Så nå skal vi kjøre på Mac-en, tror jeg. Eller i hvert fall vi skal holde oss med oss, for vi syns opp inn, og vi har liksom sett på volleyball i 7 timer eller noe sånt, så ja. Vi er sulten. Det som ikke ser, de er veldig så opp inn, og det er også, ja, det Silje og ja. Takk for at du så videoen, og dere husker på å gi den en thumbs up. Og så må dere også følge med for mer sprell, så snakkes vi i neste video.